Det var Jay Kwon med Tipsy. Den var egentlig litt lenger, men vi valgte at han er like godt. Fordi vi har fått storflott besøk i studio. Kringkastingssjef Jon Bernander, velkommen. Du er her for å lese fra dagboken din, som Takk. Vanlig. Takk, Harald Eia. Det er veldig hyggelig for meg å være her i studio. Og være sammen med programleder i ungdomssatsingen i P3. Ja. Du vet det, Harald. At det er en ungdomssatsning. Ja, jeg vet det. Det er en satsning. Det er en ungdomssatsning. Og hvor gammel er du, Harald? Ja, jeg er 38 år, ja. Vi to, vi er innenfor samme alderssegment. Ja, vi er 44, og du er 38. Så vi er ganske like av type og interesser. er vi så veldig like da, selv om vi... Jeg var akkurat som du når jeg var 38. Nei. Jo, nøyaktig. Nei, var du... Jeg gikk sånn som det, med sånn t-skjorte med trykk på Ola-bukset. Men du, den t-skjorta du hadde på med trykk på, der stod det vel høyre, frihet under ansvar? Ja, det stemmer. Den krympa litt i vask, så jeg hadde den på meg en periode, ja. Ok, så ble jeg glippet. Så like er vi i hvert fall, og likere blir vi. Så det er hyggelig for meg, men det er viktig for meg å påpeke at siden du ikke er målgruppen for dette programmet, du selv lager... Mm. Er det viktig at du kjenner målgruppen? Kjenner du målgruppen, Harald? Ja. Hvis du tenker på om jeg kjenner ungdom, så kjenner jeg vel ikke så mange, men jeg gjør liksom det jeg tror er bra, så håper jeg da at de unge synes det er... Nå er du på gyngende grunn. Nå er du på, som vi kaller på sier på Sørlandet, du er på tynn is. Okay, det... Nå er du ikke rundbøylig, som er ukas kjerneverdi. Ok, det er ukas kjerneverdi. Hva er egentlig rundbøylig for noe, nå må jeg bare spørre om det? Jeg skal ikke sitte her og trøtte ut seerne med lange... Eller, lytterne, tenker du på? Ja, de som har gjentatt det mange ganger, de ser når de hører på radio. De sitter ikke og lukker øynene. Okay. Så eventuelt seerne er radiohører, eller eventuelt blinde, da beklager jeg overfor de, på vegne av NRKs ledelse, hvis jeg fornærmer dere, men dere ser det aller, aller fleste av våre primærlyttere ser. Men poenget mitt, jeg vil ikke sitte her og forklare i det vi og breie hva rundbøylig er for noe. Ok. Det skal vi ta internt til NRK, og jeg sørger for at du skal være med på et 7 timers verdiseminar, som starter prompte etter sending, og vi skal utdype hva rundbøylig betyr. Ok. Vi skal også diskutere i gruppe. Skal du være med i den diskusjonen, eller? Jeg kommer ikke til å være der. Jeg kommer til å sitte bak et enveisspeil og observere alt sammen. Så hvis du hører noe kremting bak speilet, så er det fordi... dere blander sammen kjerneverdi og grunnverdi. Da kremter du hver gang. Da klarer jeg ikke å holde meg. Det irriterer meg. Hvis du sender meg på et sånt verdiseminar, Bernander, så kommer jeg til å dø. Ja, det er typisk holdning for en som jobber i P3. Ok. Men det blir underholdning med den fleibede presten Karsten Isaksen. Åja, ok. Ja. Tenk at han er prest og så fleibede. Ja, det er jo. Det er forfriskende, det er veldrevet, det er veldrenovert, og det er samarbeidsbelastende. Vel, det var nok om Karsten Isaksen og hans veldrevne show. Det jeg spurte deg om, Harald Eia, var du er ikke selv en ungdom. Nei. Det er du enig i. Det er jeg enig i. Du lager radio for ungdom. Ja. Det er jeg enig i. Ja. Det er du enig i. Ja, det er jeg så enig i. Derfor spør jeg deg. Hva kjennetegner ungdom? Altså, de er jo unge i alder, og det betyr jo at noen driver med utdanning. Nei. Mange er ikke Harald, gift, kanskje ikke er i egen bolig. Nå eller? Er du sånn veldig på vilkår. Okay. Dette er alarmerende for oss. Og dette viser at vi i ledelsen ikke har vært flinke nok til å formidle og levende gjøre NRKs visjoner, strategiplaner, verdiorientering. Jo, det, det tar jeg på min kappe at vi i ledelsen ikke har vært kommuniserende, vi har ikke vært formidlingsevnende, og vi har ikke vært talerøsorienterte. Nei vel? Og vi har til slutt ikke vært informasjonsspredningsbaserte. Ok, ta det veldig fort da, Bernander. Hva kjennetegner ungdom? Ungdom kjennetegnes, som alle andre målgrupper, at du tar alle bokstavene i navnet på målgruppen, i dette tilfellet ungdom. Mm-hmm. Og hver bokstav har en verdi. Ok, så da... Første bokstaven O tilsvarer verdien orientertssøkende. O, det skal være U. Ung, det skrives jo ung. U, det skrives med U, det har du rett i. Det er opplagt, men da sier vi det sånn at det ikke er skrivemåten, men lyden som bestemmer verdien. Ok. Ettersom verdidokumentet er ferdig skrevet, tross alt. Ja. Så derfor, O. Ok, så hva er verdien da på O? Overførlighetsbarhet. Ok. Det er første. Ok. Og så er det ung, lyden. Den nuggete lyden. Ungdom er nuggete borte. Hva sa du nå? Hva sa du nå? Hva var den lyden? Altså, det er en bok. Det er N, vel? Nuggete.
Det N? NG, det lyden. Å, det lyden som NG, ja. NG-lyden. Så hva hvilken verdi... NG-tukk-tukk-tukk-tukk-tukk-tukk. Hva det for noe? Det det nesten det samme som velpålydene. Men det en mer precis definisjon. Men grovt sett så det velpålydene. Og det ingen som stusser, du vil ikke få noe rip i lakken hvis du sier ungdom velpålydene. I stedet for NG-tukk-tukk-tukk-tukk. Fortsatt jeg ikke vet hva velpålydende er. Det noe midt imellom rundsluppen og rundbøylig. Ok. Så ungdom rundbøylig, kan du også si. Ja vel. Hvor langt har jeg kommet? Hvilke basis kjerneverdi kjenner til en ungdom? Skal vi se ung D. Ja. Bokstaven D. Dagdristig. Dagdristig, hva det for noe? Hvis du skal stoppe meg opp for hvert ord, så blir jeg aldri ferdig. Da blir det et seminar. Som varer og varer, og det skal vi ha, det skal vi være fornøyd med at vi har, og det skal vi ikke prøve å legge en stoppe på, det synes jeg veldig bra. Man kan ikke si kort allikevel, hva dagdristig? At du spør bra, for det sammenfaller med den neste verdien, som begynner på lyden ung-å, å-lyden. Ok, hva det på å, så det... Åndsvaksøkende. Nei, kan ikke være det. Det kan det ikke ha vært. Jeg hører at åndsvaksøkeren noe her blandet sammen. Det vært inn til nyhet på tegnspråk, som har sneket seg inn. Ja, det blander seg litt. Her har vi vært for tverrorienterte, for lite skalkeskjulbaserte, men akkurat passer vanntettskottetøtte. Hva sa du for noe da? Vannskottetøtte. Ok, det en verdi igjen nå, da har vi ungdom. Vi snart i mål, jeg må si til seerne som møter med tålmodighet, vi har kommet til M. Ja, ungdom. Det ikke M. En verdi igjen. Å nei. Det en stum verdi der. Å ja. Som nesten bare pust. Ung. En pustete, en sukkete verdi. En stum verdi, hva stum. Betyr det? Akkurat som, jeg kaller det for Harald. Ja. Jeg sier ikke Harald, det en stum, men det har likevel en verdi på det. Ikke sant? Det en slags logikk i det, altså. Ja. Så da, den stumme verdien, hva det for noe da, i ungdom? Det en skjult og glemt verdi. Vi har prøvd å renske denne ut av ungdomsverdien, men vi har ikke vært flinke nok. Det en problem fra den forrige ledelsen som vi sliter med, og vi tror at hvis vi øker kvinneandelen i NRK-styret, så vil dette problemet forsvinne på lang sikt. Ok. Håper vi. Ja. Men innest inne tror vi at den forfølger oss. Ja, okay. Det i tid. Ok, siste verdi som... Jeg tror det, men vi prøver. Vi sier utad at vi prøver. Det en tøff jobb du har, men jeg synes du klarer det veldig bra. Siste verdi da, som ifølge NRK kjennetegner ungdom, begynner på M. Hva det? Motetetete. Motete? At de liker moter? Nei, Harald. Nesten. Motetete. Jeg orker ikke mer av de verdiene. Kan du ikke lese fra dagboka di, Bernander? Jeg har ikke med meg dagboka i dag. Har du ikke det? Du må jo ha med dagboka. Jeg bare fleiber litt. Jeg tøffer meg litt for dagboka. Jeg kan starte. Ja. Kom igjen. Kjære dagbok. Jeg sitter og ser på bildet av den fleibede apekatten Julius, som hengende på toalettet. Det bildet av den fleibede apekatten Julius, som sitter på do med et virvar av dopapir rundt seg. Jeg har 1000 spørsmål vedrørende den plakaten. Har de bare sendt den fleibede apekatten på do og tatt et bilde av det og fått selve blinkskuddet med en gang? Eller et team rundt den fleibede apekatten Julius så gjennom profesjonelle og kyniske at de har dekorert han med masse dopapir? Vel, det spiller liten trille i grunn, for både fleibede og morsomt det akkurat sånn. Det var bare 1000 spørsmål. Bare 999 spørsmål igjen nå, men det handler mer om selve plakaten da. Hvilke trykkeri som har trykket plakaten, hvem har ordnet distribusjon, og noen 100 spørsmål knyttet til avanse, markedsføring, og til slutt pris- og emballasespørsmål. Takk for nå, kjære dagbok. Tusen takk for at du kom, Bernander. Det var bare hyggelig. Jeg vil sende dagbok stafettpinnen videre til nestlederen i KrF, han Hareide. Ok. Miljøvernministeren. Ja. Han litt grann feminin? Ja, jeg... Harald, kunne det vært en idé å kle han opp i dameklær og sette han på do? Med masse dopapir rundt. Det kunne vært ganske så fleibede. Ja, det kunne vært fleibede. Ja, det kunne vært. Og ville plakattrykkeriet tent på den ideen. Ja, det kan vi være. Nå skal vi følge en idé om en plakat til et ferdig produkt. Det kunne vært et fint Norge Rundt innslag. Ja, det kunne vært... Velkommen til Norge Rundt. Vi skal følge en plakat fra idé til ferdig produkt. Ja. Men først skal vi møte den feminine miljøvernministeren som har kledd seg opp i dameklær. Hadde ikke det vært rundbøylig? Jo, det hadde vært uskyldt. Det hadde vært veldig. Takk for at du kom, Bernander. Det var bare hyggelig.